Kyrre Andreassen. Ti år, ja. Det var litt utfordrende, eller? Nei, jeg har begynt å tenke at jeg kanskje er litt tung for det. Men jeg har også tenkt at jeg må ha det gøy når jeg skriver, da. Det da det flyter, og så hjelper det også hvis jeg litt forbannet. Ja. Og det sjelden det artig å være forbannet. Så derfor så har det vært litt sånn langt mellom drammene. Da tar det litt tid. Kombinasjonen. Ja. Ja. Vet du hva? Jeg synes du skal starte med å lese litt, ja. Det kan jeg gjøre. Jeg skal lese fra åpningen. Jeg måtte slutte som elektriker på grunn av prolapser i ryggen. Når man må bruke korsett på jobb etter årevis med skruing i ukurante stillinger, rett og slett korsett tilbake til middelalderen, det går til et visst punkt, og så går det ikke lenger. Jeg stod uten arbeid i over ett år. Det ikke nødvendigvis humøret det beste, men så fikk jeg jobb som lærer alle ting, med andre ord langt bortenfor kompetanseområdet mitt. Jeg sa ifra til de ansvarlige. Jeg sa at jeg ikke var noen pedagog, men det var prekkert. Det trengtes folk til å undervise voksne utlendinger i norsk. Fysaken på NAV og ledelsen på skolen mente erfaringen min var verdifull. Mer verdifull enn all verdens pedagogikk, mente de. Var jeg motivert? Det fungerte i hvert fall. En stund fungerte det, men det klart. Når man den ene dagen driller en gruppe utlendinger i arbeidsmiljøloven, og den neste dagen fisker etter svart arbeidskraft i den samme gruppa, det tar seg dårlig ut. Men jeg fiska ikke. For utenforstående kunne det sikkert se sånn ut, men jeg fiska ikke. Faktum syntes jeg synd på Magomed, og da han fikk forespørselen, jeg spurte om han kunne tenke seg å bygge en pergola for oss, for Marianne og meg, og fader som han lyste opp. Det handlet ikke om utnytting, det handlet om stimulans. Magomed var møbelsnekker fra hjemlandet, jeg hadde sett noen av arbeidene hans, ornamenteringer fra bysantinsk tid omtrent, møbelsnekker fra Tsjetsjenia, og så fikk han aller nådigst jobbe et par kvelder i uka på lagret til et trelastfirma. Klart den lyste opp. Det handlet om å gi folk muligheten til å vokse, og Magomed, mannen som aldri sa noe i timen, han ble bortimot pratsom. Ikke problem, sa han, ikke problemlærer. Og kanskje gikk han rundt og babla, kanskje var det sånn det ble kjent. Babla i korridorene fordi han var oppstemt. Noen fikk i hvert fall snusen i det, og vedkommende tysta oppover i systemet. Det haglet fader meg, haglet med anklager fra den øverste ledelsen, og de såkalte kollegaene mine, de prektige sauene, de mente Christer Larsen hadde opptrådt helt forkastelig. Christer Larsen havner i litt trøbbel da, også på grunnen av denne pergolaen. Og jeg visste jo ikke hva en pergola var, kom fra en blokk på Åseter, men jeg tenkte bare vi kunne vise, tilfelle noen ikke visste det. Men det er noe Christer og Marianne har funnet i Roma på helgevikend. De har vært på en ovalvikend. Ovalvikend? Ja, og der har de spist på en restaurant som heter La Pergola, og da finner kona til Christer ut at det bør de ha i hagen for å flytte idyllen til Drammen. Men noe sånt nå er jo et symptom på at noe er alvorlig gærent i et ekteskap. Ja. Hvis du skal beskrive Christer, hvem er han? Han har ikke lest boka til Berit Nordstrand, i hvert fall. Han har mye indre uro. Ja. Og sliter da med denne ryggprolapsen, har på mange måter mistet den han var, tenker jeg. Han har hatt en klar identitet som elektriker, det kan han ikke gjøre lenger. En god elektriker? Ja, det virker jo sånn. Og det jeg har vært interessert i er jo å skrive om en som har mistet den han var, da. Og som har blitt fratatt en stor del av identiteten, og hva som skjer med folk da. Jeg tror jo det er ganske aktuelt med kutt i oljebransjen og det ene med det andre. Mm. Så, ja. Han er jo også, altså, han er også en veldig smart, belest, flink med ord. Altså, han er godt ordforråd.
Han har et brukbart ordforråd, han har større ordforråd enn forfatteren. Han har i hvert fall lest mer om antikken enn meg, og, men han jo også en, på sett og vis, erkedramenser, I den forstand at han tar I bruk mye av det typiske, som jeg opplever som det typiske drammenske, da, med overdrivelser, at det ingenting som bra bare, det fantastisk, og hvis det sånn halvgreit, så det tragisk. så det lite midt imellom, og han køler nok på litt ekstra, og bruker jo en del av de faste frasene, ordtaket hans, som han ikke gidder å fullføre engang, for det så innforstått at det heter, men når treffer spikeren på huet, så da sier han bare treffer spikeren. Ja. Eller, det var dråpa. Ja. Ja, sånne ting. Og for øvrig mener jeg at Kartago bør ødelegges. Det jo litt sånn symptomatisk for han. Du kan jo bare fortelle hvor det kommer fra, kanskje? Det Cato den eldre I det romerske senatet, som samme var han snakket om på talerstolen, avsluttet med de ordene. Og det handlet vel blant annet om at han var misunnelig på disse her som bodde I Kartago, fordi de hadde så mye fersk frukt og sånt. Så og da... Jeg har ikke invadert dem fortest mulig. Og det jo på en måte litt krister at bare, ja, det slutter ikke, man har alltid noe å legge til. Det gjerne en digresjon, ekstra. Ja, men det også en kjærlighetshistorie her, forholdet til Marianne. Og på et tidspunkt så var jo det fint. Hvordan kjentes det når de møttes? De møtes vel ved at han utkaster på et utsted hvor hun hamner I... klammer I, som det står, med en danske inn I barn, og så tar hans utkastevenn og hiver henne ut, men hun slår veska si I huet på den andre utkasteren og sier at det har HIV og hepatitt og klar til å smitte den på rappen, og da faller Christer Larsen pladask for den damen. Ja. Og da får han, altså den indre uroen, den stilner. Ja, altså da han I perfekt balanse. Ja. Han plutselig finner den indre roen for et... Ja, det pågår noen år, det. Ja. Jeg tenkte vi skulle... hvis du kan lese litt grann til. Det nemlig det at det også skjer da noe ubehagelig ganske fort I forholdet. Ja, de har nettopp flyttet sammen. Det den dagen de har offisielt blitt samboere, så går de ut for å... feire det på byen, og ute og danse litt. Christer Larsen en framifrå danser. Men han har et sånn vardøger på det stedet de og så en lurvete type der som begynner å lage noen kvalm med en pistol, som han truer dørvakta med, og det da Christer Larsen tar affære. Noen ganger har jeg drømt at han rettet pistolen mot tinningen til Marianne, men det var ikke tilfelle. Han bare veiva rundt med og ropte, og den ropinga, den ga ikke noen mening. Jeg ba han hive fra seg pistolen, jeg gjorde det. Men han hørte ikke etter, og folk rundt omkring en masse hyling og skriking, og da ble fyren enda mer stressa. Jeg så han flytta fingeren til avtrekkeren, han sikta på meg. Jeg har alltid vært en handlingens mann. Det kriminelt? Det kriminelt å forsøke å beskytte seg selv og fellesskapet? Jeg styrta fram mot fyren og måka tenn midt mellom øya, så han flata ut på asfalten. Og jeg kan ikke forklare hvorfor, det det jeg mener med at rekkefølgen på hendelsen litt uklar, men det ble senere påstått at jeg stod og sparket fyren I huet mens han lå nede på bakken. Det husker jeg ikke. Jeg husker at Einar holdt rundt meg, jeg husker lukta aftershaven hans og at han sa at jeg skulle stekke. Jeg husker den gule kjolen til Marianne, den folda seg ut som en diger blomst på asfalten da han satt ved siden av fyren og holdt to fingre mot halspulsåren hans. Hun så på meg. Kom, sa jeg, men hun kom ikke. Hun bare så på meg. Det var som om hun ikke kjente meg. Det var ingen gjenkjennelse I det blikket. Helt tomt var det. Hun ble sittende ved siden av fyren. Hun holdt den I hånda, og alt blod rundt huet hans. Og så løp jeg. Og jeg løp ikke hjemover. Jeg løp ikke mot Åbysgate, men ut av byen. Oppover brosteinen I nedre Storgate mot landfall. Antagelig var det instinkter. Mye av oppveksten hadde jeg på Losmoen. Hjem, det var I den retningen jeg løp. Og oppe på landfalløya, der hørte jeg sirenene, men jeg bare løp. Jeg tenkte ikke, eller jeg tenkte hele tiden. Jeg har ødelagt alt, tenkte jeg. Alt som fint, har jeg ødelagt.
det veldig sårt dette også, fordi han prøver jo og vil, og han har på en måte rett innimellom også. Men du har også samtidig gjort han litt usympatisk. Ja, altså usympatisk og usympatisk. Han i en livskrise hans, så jeg tenker at det naturlig da å være litt selvrettferdig, tenke på seg selv, kanskje ikke ha alle signaler ute. Og tenker jeg det, hvis jeg skal måle det mot men jeg har kjent, meg selv inkludert, så det en mer sånn riktig gjengivelse av sånn det da, enn å ta hensyn til en litterær forventning om at han skal være ekstra god på bunnen hele tiden. Mm. Tusen takk for en veldig sterk historie. Vi kan ikke røpe hvordan det går med Christer, men takk skal du ha. Det utvikler seg. Kyrre Andreasen.